Velkommen tilbake til del 3 av brobyggingen min. Tenker vi starter sånn med en gang, hei. Her er verden min allerede blitt sånn 90 og en står der. Verden bare vokser, altså. Jeg tror også det at en verden liksom blir større når man driver og bygger ting der også, for det virker litt grann sånn. Men uansett, da er vi i gang igjen. Jeg har da fått healet mine to zombie-villagere som jeg da valgte å beholde, og jeg har fått dem til å bride, og jeg omsider ventet på at de skulle vokse opp så jeg kunne gi dem jobber og sånn, og omsider fått tilbake menninggutter og litt sånn unbreaking, men jeg har ikke fått det sånn efficiency 5, men du vet, det funker greit. Hvorfor starter jeg alltid utenfor her når jeg vet at jeg avslutter der inne? Er det det som gjør at de også stikker av? Det er det jeg lurer på, er om de glitcher tvers igjennom her. At zombiene kanskje kommer inn denne veien, og de kan kanskje komme ut denne veien, så... Oi, kan jeg... Er det ikke sånn man gjør det? Jo, ikke tull med meg nå, kjære Minecraft, jeg orker ikke det. ja, akkurat så har jeg backup-lagret nok en gang for i dag, for at jeg føler hele tiden at jo mer jeg gjør i en Minecraft-verden for tiden, jo større er da sjansen for at den blir korrupt. Liksom, jeg synes jeg kan snuse trøbbel her. Så hvilket gjør at jeg backup-lagrer ganske ofte. Håper jeg da. Håper jeg at jeg er noe sånn. Så da får vi dra tilbake til den der jobben da, vet du. Er dette også slabber? Yes, takk skal du ha. Og så viser det seg at det er som i villagene mine. De kom tilbake med både den der knappesaken sin i bransje, hva det heter for noe, og de jobbene de ønsker seg. Og så prøvde jeg å gi tilbake jobber og sånt. Altså, kastet han i ene fra seg jobben sin. Den andre vil ikke ha noe, så jeg bare tenker som så at jeg får deale og stresse med de senere. Det er en jeg ikke har stadfestet riktig enda, så det kan hende han skifter jobb. Det er typisk at de gjør det. Jeg til og med setter med egne øyne at de bare switcher de der letterne for eksempel, og så har de helt ny jobb. Eller ja, da selger de noe helt annet. Da skal vi rett på jobb. Jeg har også fikset mer materiale. Står det virkelig en vandring, tror jeg det er. Det jeg plutselig kom på, som jeg egentlig kunne trengt for en sånn... hei, creeper. For en sånn vandring trader, det er jo sånn der... Hva heter det der sjøagurkene på engelsk, du? Det har jeg glemt bort. Det er lyset som man setter i vann og sånt, vet du. Og så mangler jeg jo de der koralsakene også. Jeg må bare kvitte meg med Mr. Boom. For jeg har ikke lyst til at han skal... Ja, glem det. Han boomet akkurat min verden. Han fant også en skvett vann. Åh, det var en sau. Takk for det. Takk for meg. Takk for i dag. Er du den samme gutten som Sta, eller? Nei, det tror jeg ikke at du er. Men dessverre, du hadde ikke de tingene jeg trenger, og så har jeg brukt opp pengene mine. Greit. Det er typisk oppgående. Ser hvordan jeg har brukt opp pengene mine. Greit. Jeg har nesten tatt all sugarcane jeg eier og har, og så har jeg fikset litt emerald og spar for å selge det igjen, på en måte. Bruker opp, altså. Åh, nei, nå. Ok. Jeg liker ikke at de faller oppi. Jeg så noen villager bare, siden det var barn, da. På rekker, og så bare hopper de opp her. Og så dessverre så døde hele gjengen. Jeg hadde den vakre gjengen som gikk ut her, altså bare den gjengen. Rett oppi, og det var fort gjort da. Så jeg håper at de greier å deale med seg selv. Inntil dere ser at det er ikke så mye igjen av denne brua før den er ferdig. Det eneste jeg ikke helt vet er om dette treet er i veien på en sånn måte at det plager meg. Jeg begynner å lure på det. Jeg kanskje dealer med det senere, altså. Jeg liker ikke å ha trær i veien når jeg lager veier som dette her. Og så måtte jeg faktisk proppe ut igjen med sånn her matfuel, det vi skal kalle det. Bare for at jeg måtte jo bride mine kjære villager igjen da. Jeg fiksa litt sånn sticks og litt sånn backup-greier, kan man jo trygt si da. Så la oss se hvor langt vi kommer. Jeg skal begynne på en bro til. Det eneste jeg ikke vet er hvordan den kommer til å se ut. Men det kommer til å bli sånn liten sak i midten, og så skal den gå ut. Ja, i fire retninger, bare så de folka mine faktisk blir fornøyd. Altså, jeg lever for at de skal være fornøyd og trives i min verden. Og for å gjøre det, så må jeg rett og slett forske litt på villagene mine. Oi, og se hva som gjør at de trives best, da. Jeg lærer med tiden, da. Ok, greit. Så, ja.
Jeg fikk litt regnvær her jeg bor, i sånn in real i stad. Nå har vi, hvis det været dessverre dratt, og jeg som elsker sånt vær som dere vet, så kanskje jeg får lov til å få tilbake regnet mitt. Jeg liker ikke når det er tørt og sånt. Men på den andre side, hvis dere syns jeg høres litt grann rar ut, så er det fordi jeg har litt grann pollenallergi, og av en eller annen grunn så tror jeg det er mer pollen i år enn i fjor, som gjør at jeg er litt mer plaget i år da enn ellers ville vært. Men jeg tror ikke det påvirker stemmen så veldig, bortsett fra muligens noen merkelige lyder. Jeg vet ikke, ja, om det høres i det hele tatt. Skal vi se. Og lurer jeg på om dette er bra nok, eller? Det er ganske enkel måte å lagre på. Det er bare at det krever så utrolig mye materiale, vet du. Oi, det var en for mye, men det gjør ikke noe, jeg skal lage mer, vet du. Jeg hører mister evoker på avstand. Og du, det er så deilig, herlig med denne nye headsetet, at jeg får lov til å høre folk, altså høre ting på begge ører, blant annet. Og ridesene, det jeg tror det er nemlig sånn at hvis man greier å holde den villagen sin liten, så blir ikke ridet så intenst, tror jeg da. Eller i hvert fall det går ganske fort med de wavesene der, som også er over på. Så alle ridene jeg har hatt hittil har gått ganske fort. Bortsett fra den ene da, som jeg ønsket å beholde noen folk i den der egen farmen. Og så klarte jeg uheldigvis å få drept de andre to. Altså, de klarte å rømme, og der sto jo selvfølgelig den der gården som jeg hadde bundet fast. Og ja, dere vet hvordan det går da. Og så var det det at jeg trodde at evokene mine allerede det var død, så jeg liksom konsentrerte meg om den siste, og så var den plutselig ikke det, men så døde den likevel, så det var det liksom. Sånn ble dette her da. Nå er det mørket, ikke sant, så nå går det alle sammen og ser hvordan denne brua blei. Og som jeg lovte da, så tenkte jeg å grave bort det greiene. Det eneste jeg ikke vet nå er hvor tok spaden veien. Og jeg lagt det inn ved et uheld, kanskje. Det er veldig mulig, altså. Jeg tror jeg låner den spanen jeg fikk i siste raid, hvis det var, ja. Det er ganske greit å få litt støff. Jeg har liksom ikke så mange sånne diamantutstyrs, good stuff-greier, riktig enn tall, altså. Det, plutselig så blir det, ja, sånn som dette her, iron stuff again. Hei, nå var det en fiskepilske her igjen. Jeg tenkte først og fremst å få bort dette her da, og ja, det hører nok egentlig ikke til her, tror jeg. Med mindre det gjør det. Åja, det er mulig å puste her, eller? Så tøft. Jeg mener, så kult. Ok, så vannet, det likte ikke det, nei. Ok, hva skjer hvis jeg... Nei, ok, da var det vist inn i... Kanskje det går bedre sånn, nei, jeg tror vi får tidmyse litt. Jeg kan hende jeg satt brua feil, skjønner dere. Men vi får se da, om jeg får det til. Går an å putte vann her, eller blir det helt umulig? La oss teste om det går. Ellers så blir jo dette litt teit da. Oi, sånn. Der ja, ok. Kanskje det funker da. Kan jeg få litt mer vann? Sånn at jeg bare kan... Jeg må nok bare refreshe dette lille vannet på en måte igjen da, sånn at det går opp hit igjen. Ok, den her, vet du, den har irritert meg lenge, altså. Dere aner ikke. Å, jeg må puste. Jeg har ikke noe... Tror jeg da. Jeg har ikke noe som... Ja, jo, jeg har den aqua infinity. Men er det ikke respirasjon som gjør at man kan puste bitte litt lengre under vann? Jeg tror det. I hvert fall inntil videre så har ikke jeg det, så... Derfor så må jeg fort opp igjen. Endelig er det fiskere. Nå har jeg lett etter fiskere, sa. Ikke en eneste fisk å finne. Men jeg fant omsider fisket helt annet sted, da. Det var sånn jeg fikk det ride, sånn veldig fort inn på litt sånn uplanlagt også, da, vet du. Men jeg fikk nå omsider tak i to fisker, og de to fiskene der, så klarte jeg temmelig en svarte katt jeg ønsket meg. Så nå har jeg liksom stort sett det jeg ønsker meg. Men jeg ønsker meg ikke for mange katter. De... Se om jeg har det borte der, så er det ikke bare at de bråker og sånn. Men hvis noen tråkker på de, altså, eller går på de, så bruker de å teleportere til meg. Og det er litt irriterende hvis det er mainere og sånt, og plutselig bare... Skjønner den at de bråker litt et hakk for høyt. Det er ikke koppongen så glad i. Hei, hei. Er det en spesiell grunn til at du glor på meg? For nå har jeg vært snill og greia. Jeg har ikke slått den eneste villager av hva jeg vet ved et uheld en gang på lenge. Så nå burde vel egentlig alt være greit her, eller er det noe annet du lurer på?
Det er jo bare det at det er veldig gøy å se på at jeg driver og bygger noe. Mange ganger så får jeg den følelsen, altså. De villagere er virkelig noen snåle typer. Sånn. Å, begynner jeg å bli ferdig med den her, ikke sant? Det var bare det, ja. Kanskje jeg skal putte den andre broa litt høyere opp? Jeg vet ikke helt. Hørte jeg pst? Jeg synes jeg hørte en kriper, jeg tror ikke det er mulig. Jeg tror ikke de lager lyd med mindre de er klar til å boom, baby. Skal vi se. Alright. Oi, oi, sånn. Sånn, jeg tror dette blir greit. Jeg tror jeg skjuler den, jeg inntil videre. Det var det jeg tenkte at det her var den, ja. Og det er ikke så pent å ha det. Jeg tenkte også etter hvert å pynte denne havbunnen, skjønner med de der lyssakene, når jeg får tak i utstyr til det. For at, så vidt jeg har, så finnes det ikke noe sånt hav. Ja, jeg tror ikke jeg har funnet hav i det hele tatt, og jeg gikk ut på sånne svære eventyr. For da kollapser min verden, vet jeg. Det takler den ikke. Men den ene gangen min forrige verden gikk i korrupsjon, og det gikk faktisk bra, da derfor jeg gjorde den samme greia en gang til. Ja, så da drev jeg fløy hjemme faktisk med sånn elytra, og kibiomski, det er ikke alski, sånn ble det riktig nå, må hun tro. Men kanskje putte den, hallo fisk, kom du flatter av litt, tror jeg. Sånn, det er sånn jeg tenkte å ha det, altså, skal jeg bare sjekke at hvis folk så greier med alt som kommer opp hit. Etter hvert så tror jeg må koste på meg et eller annet, for eksempel de gjære rundt der, for når jeg begynner å bli litt lei den folksomheten, det er i de drams og sånn, det skaper rett og slett så mye problemer, så jeg lurer litt på det. Det kan hende jeg trenger den der for å... Altså, jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg skal løse dette, faktisk. Men jeg tenkte noe sånt som... Hvis jeg putter en ett hakk her nå, da, så blir det nesten sånn som dette. Bare litt større, liksom. Og så vil jeg ha en sånn liten sak i midten her. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg tenkte å ha dette her, faktisk. Liksom. Kanskje det ikke blir sånn som jeg vil. Jeg tror det blir en liten sti. Nei, en sånn liten bro. Tror jeg da. Hvis jeg hjelp. Jeg må bare finne ut hvordan i alle dager jeg ønsker at dette skal være. Før jeg putter inn planker. For jeg vil egentlig ha en sånn rund greie, jeg tror jeg. Ikke en rund. Jeg greier ikke å lage runde ting, altså. Hvis folk lurer på hva i alle dager, hvorfor jeg lager så rare hus til villagene mine og sånn, så er det fordi at jeg ikke greier det jeg vil. Jeg har aldri lært meg å lage rundt ting, og ingen har egentlig heller lært meg hvordan man gjør det, så jeg vet ikke. Men jeg tenkte nå å kjøre inn på en måte på denne måten her, da, at det sånn ser ut i midten, liksom. Oi, det var ikke hjelpeplanker, rett og slett. Det var ikke noen hjelpesaker. Det var det jeg mente, sånn. Og så tenkte jeg å gjøre sånn med den i midten. Da ble jeg liksom den litt sånn... litt annerledes da, vet du. Og så var det dette her... Skal jeg bruke logs til dette her? Det er det jeg undres på, vet du. Den går flere under meg selv. Hvordan er det jeg tenkte å ville ha dette her? Jeg tror det var noe sånt først. Det er ikke godt å vite hva det lille jeg klarer å tenke på noen ganger, altså. Nei, jeg er jo så glemsk, så... Det er derfor jeg hopper fra et prosjekt til et annet, skjønner du? Jeg er redd for å glemme det. Faktisk så glemte jeg helt bort at jeg hadde tenkt til å gi en sånn captain et hjem. Det glemte jeg helt bort, men nå har jeg liksom ikke tid, da, vet du. Føler at dette må gjøres nå. Jeg har fortsatt den der panikkfølelsen, ettersom det blir jo en stor oppdatering, sånn som... Og når jeg da ikke vet hvordan den kommer til å være, så da tenker jeg at, ok, jeg gjør enkelte ting her, mens jeg enda kan. For alt man vet, kanskje jeg i morgen gjør noe helt annet, ikke sant? Så jeg tror at jeg ville ha dette sånn som dette her, faktisk. Det er bare sånn pitteliten merkelig bro, ok? Og så trenger jeg nok sånne hjelpesaker etter hvert her, da, sånn at jeg bare satt på de der campfire-greiene, sånn, det var litt sånn her jeg tenkte, da. Og så var det vel, hvordan var det, bare skulle liksom broa gå på en sånn snorig måte, forstod jeg, hvordan jeg ville ha en merkebro som bare
gikk liksom over til begge sinner, da, vet du. Litt sånn som dette her, tror jeg. Så jeg tror jeg skal prøve meg frem, jeg, folkens. Det er ikke bestandig jeg har verdens beste planer, for at når hun mi tenker at å, dette skulle jo gått an å gjøre, ikke sant? Og så er det ikke sikt at det går an å gjøre det i Minecraft, det vet jo ikke jeg. Men jeg vil jo gjerne teste det der når hun mi, ja, først og fremst har klart å komme med en sånn merkverdig idé. Idé, sier jeg bare. Idé. Så er det også sånn at jeg tenker på at denne broa her kommer ikke til å bli sånn som alt det andre. Det blir litt annerledes, tror jeg. Jeg har aldri laget en sånn bro heller. Det er derfor jeg ikke vet hva jeg egentlig driver med. Men så er det sånn at når jeg kommer på sånn idé som dette her, så bare må jeg prøve om det fungerer å gjøre det i Minecraft. Og gjøre det, så kanskje jeg gjør det i fremtiden nå, ikke sant? Så jeg bare vil, jeg bare må. Det her var her fra før, merkelig hullet her. Jeg hørte den drømmen, ok? Elkastille min leilighet ble nå, sånn en aircondition har slått av. For at jeg er litt redd for at den bråker for mye til å ha med en sånn opptak, skjønner du? Og så var det vel at jeg tenkte litt annerledes med denne her, tror jeg. Var det ikke sånn det var da? Jeg vet ikke, altså. Ok, så la hukoppangen teste ut en sak nå. Ikke sikkert det blir rekt, altså. For at, som jeg sa, så kommer denne broa til å bli annerledes. Jeg tror tanken var denne her. Nye ideer, hurra for dem, ok? For at det betyr at jeg har funnet på noe rart nå. Og rett som det er, så får jeg faktisk helt ideer ut av det broa. Og det er derfor jeg ønsker å teste dem. Det er bare at, ja, som jeg sa i forrige video, så liker jeg vanligvis ikke å lage videoer når jeg tester ut nye ting jeg ikke vet om de fungerer eller ikke. Men nå har jeg faktisk valgt å gjøre det igjen da, så vi får se. Mange ganger så blir det uplanlagt sånne opptak også, bare for at jeg finner på så mye rart. Jeg tror, ups. Det her blir snodig for folket, jeg forstår. Skal den da gjøre sånn med, don't do it with the wrong thing, liksom. Eller var det sånn, jeg tror at den her blir liksom lettere å sette på. Det ville kanskje vært like enkelt å gjøre sånn her på den andre siden, bare at jeg ikke tenkte på det. Nei, blir det natt igjen? Is it virkelig possibility, ja? Ok, det blir noe sånt, ok? Hjelpeplanke, hjelpedørt greier, det må jo være lov, ikke sant? Ok, det var tydeligvis sånn jeg ville ha det. Og jeg burde jo sove på natta ganske raskt, da, sånn at vi slipper den av som mobbespongen ikke vil ha akkurat nå. Det passer liksom så dårlig med overraskelser og noe sånt. Sånt. Ok. Og så over til det store spørsmålet. Får jeg til det jeg søker nå, eller er dette også sånn som koppangen ikke er helt gjennomtenkt? Sånn, var ikke sånn det var da. Nå fyker alt det i verket. Jeg tror ikke jeg blir ferdig med denne broa, selvfølgelig ikke. For at det krever som sagt så mye av dette materialet. Men det er jo det som er litt av moroa da. Å få til noe, selv om det tar både lang tid og krever mye materiale. Og jeg har fortsatt det strandprosjektet i huet, bare at da blir det en ny verden, og jeg kommer til å dra nytte av at jeg har en desert så nær meg. Men jeg skal likevel ikke ha den stranden helt i nærheten her som jeg tenkte å bo, men et lite stykke unna. Såpass langt unna at de to villagene ikke påvirkes av hverandre. Det er der problemet ligger. Så da blir det fart her, skjønner du. Fart og spenning. Og så blir det strandprosjekt en vakker dag. I promise. Det lover jeg. Ja, jeg skal gjøre denne her. Da ploppet det noe ned her fra den brua nå. Kanskje en katt, synes jeg sånn plumpe ned, faktisk. Ok, så la oss prøve med det. Jeg tror jeg trenger å bride en såkalt crafting table. Det er jeg kjempeflink til. Jeg finner sånne overalt. Jeg beklager, men det blir så lett sånt når det gjelder meg. Jeg har så lett for å bride deg. Ok. Jeg bare må beklage til alle som ser seg irritert på at å nei, nå lagde jeg jo meg enda et sånt crafting
timetable. Er det mulig, liksom? Ja, når du er kompong, så er alt mulig. Nå tror jeg bare hever ut det der så lenge, for at jeg vil gjerne lage flere. Hvis jeg får jo, så lenge jeg får jo, så er det greit. Så denne brua kommer til å krysse seg akkurat over her, bare tre. Bare sånn helt enkel brotype av en litt annen type igjen. Og så går jeg under etterpå og fjerner dørten. Så dette var så uplanlagt design at jeg har knapt så jeg vet hva jeg driver med. Det er bare det at noen ganger så finner jeg på ting underveis. Og det er vel det jeg nesten dreier på med når jeg begynte med denne her. Liksom, hvordan skal jeg ha det her i alle dager jeg tenker på? Ja, ikke godt å si når det kom til meg da. Men jeg tror jeg akkurat fant noe her da, som jeg synes var gøy å lage. Og det er bare det at når jeg synes det er gøy, så trives jeg da, vet du. Jeg har begynt å trives godt i denne verden, jeg. Altså, alle mine, ikke nyeste verden, men alle verden jeg starter på, så er det gjerne biomen og sånt som bestemmer hvordan huset mitt skal bli, kanskje. Og hvordan biomene faktisk er laget, om det er fjell eller ikke, hvordan ting kommer til å se ut. Så jeg drar litt nytte av naturen, jeg da, vet dere. På en sånn måte at ja, nå blir det bro på denne måten her, og jeg tenker på å lage et slags moderne hus, et lite hus bare, og så kommer jeg til å lage kanskje en kjellerstue faktisk, liksom kjellerstue nummer to, eller i hvert fall en slags kjeller da, og så, ja, dere kommer til å se det med tiden. Det er det jeg tenker på å gjøre, og da drar jeg plutselig fram et helt gammelt design igjen, det designet dere så i min forrige verden, eventuelt hvis dere så på den serien før den ble korrupt og sånt. Jeg tror til og med det var den siste episoden var at jeg gjorde et eller annet med selvstua mi. Og ja, det er selvfølgelig trist, men ja, livet går videre, og her er jeg og koser meg i en ny verden. Nå fyker alt som heter for utstyr her. Her blir det mindre og mindre. Gjelder vel? Nei. Åja, hei sånn lama. Ja. Jeg vet ikke hvordan vandrentrener mistet den, men jeg regner med at det hadde noe med de sommerne å gjøre. Og nå har jeg faktisk sikret det. Oi, der gikk dem siste. Jeg tror det var aller siste kalvet jeg hadde faktisk. Ups, sant? Jeg glemte den. Så ja, men jeg tror. Ja, jeg har i hvert fall fikset det breedinghuset, sånn at jeg håper at de ikke tar turen ut igjen. For at det var nok muligens det de gjorde. Ja, jeg vet det høres rart ut, og det er det også det. Jeg tror det var sånn her omtrent slik jeg ville at den skulle gå. Og så blir det noe snore. Uff! Å nei, det var ikke en log. Det er så mørke disse plankene, vet du, at jeg ser aldri forskjell. Hvor er du da? Jeg blir gal av alle sånne alt som bråker, rett og slett. Der var du, ja. Har du bosatt der? Ja, der du er. Sånn. Åh. Enn så lenge, stillhet. Ok, så nå kan jeg jo egentlig slikke dette her, da. Det blir saker etter hvert, jeg promise. Det blir bare litt rart i starten, det er alt. Når folk, og ikke engang jeg skjønner hvordan dette skal ende opp, hvordan det skal komme til å se ut. Men det er vel sånn det ser ut når vi krysser den tvers over, liksom. Det blir i hvert fall noe. Ala nesten, ikke helt liksom den forrige trua da. Så jeg kommer til å leke med sånne ideer, og hvordan skal jeg lage gelendere her for eksempel, for det må jo bli. Jeg vil ikke at folk skal dette ned og slå seg fordervet og halte ihjel. Vi skal selvfølgelig ha en sånn som det andre der. Først slukker vi. Tenker at det blir første delen, ja, that's it. Og så går jeg nok videre kanskje med tre deler faktisk, for at alt tar tid. Det er ikke bare å lage selve videoen som tar sin tid. Det tar jo meg tid å skaffe materialet også da. Det er jo litt av moro da, ved å ha en sånn survival-serie, at man må skaffe materialet for hånd. Altså det er ikke kreativt, så det er bare å finne frem, hente frem det ene og det andre, og så kjøre på. Her er det liksom, det går i sin egen tempo. Ok, skal vi se. Åh, deilige headsets. Så sagt, jeg skal se hvordan dette blir. Det var vel kanskje, jeg vet ikke om tanken min bare var å gjøre litt sånn.
Ja, jo, selvfølgelig. Jeg tror det skal bli en sånn liten vei. Det er litt sånn liten, men det er litt sjarmen, tror jeg, da. For jeg ser det som nå, ser det som den broa er litt sånn krysning av noe. Ja. Det ser så merkelig ut, men jeg syns det så kult ut òg. Så dette, så. Jeg skal i hvert fall gjøre sånn her, da. Så får vi se nå hvordan blir dette her. Hei, kan jeg få dette? Takk skal du ha. Og da liksom tenker jeg sånn underveis, åssen skal jeg Oi, hvordan skal dette se ut til slutt? Hva var baktanken? Når ikke koppangen vet hva hun driver på med. Kommer den til å bli sånn? For dette er jo ikke akkurat så pent, tror jeg. Åssen blir dette? Det blei virkelig ikke pent å gjøre sånn. Men det er sånn jeg leker med litt ideer og sånt, da. Oi. Skulle ønske at det var en annen måte å gjøre det på. Det er jo selvfølgelig det, men da må jeg putte på enda mer av de der, tror jeg. Å ja, det var logs hele greia. Da mente jeg litt sånn. Ja, jeg tror jeg gjør det sånn. For da kan jeg putte litt gjerde på, og så ser det kanskje litt grann rart ut. Ok, jeg tror vi har det nå. Ja. Det er en start. Det er en begynnelse. Åssen var det nå igjen? Var det sånn? Jeg tror koppangen selv blir forvirret av det hun gjør. Og da er den litt Ja, jeg tror det er litt sånn. Da bare leker jeg med ideene, da, ikke sånn. Og ser om blei det så fint som jeg hadde ønska og tro at det skulle bli. Eller blei det bare totalt katastrofisk. Vi får se, da. Altså, jeg kommer jo til å gjøre noe her etter hvert. Jeg kommer til å lage en slags trapp, tror jeg. Jeg kan jo lage en sånn her inntil videre, da. Liksom at here's the end of the everything. Altså, her er enden på alt. Jo, for da vil jeg liksom lage litt sånn. Litt annerledes vei. Det blir ikke like enkelt som det skulle vært rette broveier overalt her, men jeg syntes det virka litt gøyalt å lage broa på den måten òg. Ok. Og så var det noe finurlig. Jeg må jo faktisk lyse opp uansett, så why not? Ok, det er like forvirrende som det koppangen tenkte at det ville bli. Ok, let's deal with more. Hvis jeg får lov, da. Hvis de har nok planker og sånt. At jeg får litt grann flere gjerdesaker da. Alt in the dark oak. For at jeg tror nok det, at det er min yndlingsplanketype. Jeg liker fargen på den. Altså, i starten så likte jeg ikke måten Var det bedrock som gjorde at treet ser ut som det gjør i dag, eller var det en annen oppdatering? Noe var det, men nå er jeg blitt så vant til det at jeg liker det bedre enn sprus igjen. Altså, ikke forrige verden, men forrige verden der igjen, så var jo sprus min yndlings, eller blant min yndlings tresort. Og det var fordi jeg bosatte meg meget rett ved siden av en sånn skog. Og da er det liksom sånn at biomene bestemmer at det sånn skal det se ut da. Ok, så sånn her ser det ut nå. Hvis det putter lys der, da, så blir det noe. Så kanskje jeg bare skifter ut med lanterns da med i tiden. Altså, dette her, det funker jo som en trapp. Så hvis du går fra en sånn campfire her, og så opp der, så blir det akkurat som en trapp. Du trenger ikke å hoppe opp, ja, hva skal jeg si, manuelt. Du går altså opp et steg av deg sjøl. Som en trapp, hvilket er ganske greit når man løper fra sted til sted. Og så nå håper jeg at mine villagere blir fornøyd. Altså, dette er jo bare halve sida. Resten av sida kommer jo til å bøye seg litt snodig dit på en måte. Hvis ikke jeg bare gjør det. Kanskje jeg bare gjør det rett sånn. Det er meget mulig. Og det var dette her som liksom svingte av, da. Å nei, nå er det natt igjen, vet du. Og da skjønner jeg at Vops! Beklager, folkens. Men nå ble det en sånn der lang video igjen. Så jeg tror det er på tide å avslutte første delen her, som sikkert blei lang. Og heller starte på andre del snart. Men til det så trenger jeg masse utstyr. Jeg trenger kål. Jeg er ganske sikker på at jeg brukte opp hver eneste lille kåldott som jeg eide. Det betyr at jeg kan ikke lage flere torches engang. Så her blir det jo bare å gå mine og sånne ting. Så da blir det faktisk et farvel her og nå. Og så sier jeg bare hjertelig tusen takk for at dere ser på. Jeg, som sagt, koser meg igjen da i denne verden. Og
Ikke bekymre for det rare huset der borte. Det er bare sånn midlertidig, tror jeg, da. For at jeg vurderer sterkt å lage en annen type hus der. De glitcher jo tvers gjennom hele greia. Så det ble ikke helt sånn som jeg tenkte. Ellers så legger jeg et merkelig tak. Jeg vet ikke. Det er ikke min yndlingsbygning akkurat. Det var bare for å lage noe gøyalt nå. Å, ja, jeg har hatt en villager som har en farme som har gjort greia seg her. Jeg har ikke tenkt på det, at det har vært sånn ting her lenge. Ok da, men da sier jeg nok, hvis jeg bare får, hvis jeg får lov til å gjøre litt sånn da. Takk og farvel, folkens. Ha det bra da. Ja, ha det.